What do you fucking get? Er det ingen som har lyfta der? Nei. Hva heter den? Oh, fuck! Never mind! Oh my god, hvordan lever jeg? Hvor er den? Rett utover. Jeg hører skudd. Jeg er død. Pusher de deg, eller? De er på kroppen. Rest in pepperoni. Jeg bare kjørte rundt, og så bare så jeg tre personer som hadde begynt å skite med alle sammen, og bare sprayet meg. Oops, jeg trykket på exit lobby. I stedet for... Ok, rip. What?! Det gamet her er så bro... Så du det, Lukas? Ja, jeg så det med mine egne øyne. Da...